Det skinner litt mer på herre sida. Og jeg klør i hodet på denne siden her. Olje og bakblandingen blir samlet inn. Og opp i røret. For det kommer mer nedbør, slik at ekstremsituasjonene kan bli enda mer utfordrende enn det vi i dag ser. Jeg ble skremt av min egen fantasi når det er en kniv i nærheten. Veldig sånn at jeg må huke meg ned, eller føler at jeg blir svimmel. Det er mulig for en person å utvikle fobier mot nesten hva som helst. De vanligste er angst for høyder og edderkopper. Vår egen Hanne, hun er livredd kniver og kutt. Og i dag skal vi få se hvordan psykolog Bjarne Hansen jobber når han skal prøve å kurere Hanne for hennes verste skrekk. Ja, da er det kun få minutter du skal ha gilden, Hanne. Hvordan føler du da? Jeg er kvalm, og så holder jeg veldig på avstand de bildene jeg ikke orker å tenke på. Ikke noe særlig bra. Hun tuller ikke. Hanne er så redd for kniver at hun faktisk blir fysisk dårligere da. I forrige veka var det jeg som ble konfrontert med min fobi. Jeg hadde en aversjon mot navla. Rett og slett navlefobi. Ja, nå begynner jeg å klø i navlen min også. Og det gikk vel egentlig bare sånn passe. Ja, det aller beste er jo hvis jeg skal bøye fingeren. Men i dag er det Hanne sin tur. Hva merker du på kroppen da? Hvilken reaksjon er det du får? Litt sånn kvalm. Veldig, veldig sånn at jeg må huke meg ned. Føler at jeg blir svimmel. Ja. Jeg kan fint bruke kniv på kjøkkenet, jeg kan spikke ut i naturen, jeg kan gå med kniv i beltet og sånn. Men hvis jeg skal flytte den fra en kjøkkenbenk til en annen, så må jeg gjøre det litt sånn konkret, holde i skaftet og ha det i fokus. Du må ha det i fokus? Ja. Det du beskriver her er egentlig ganske typisk for tvangstanker. Det man får irrasjonelle, veldig ubehagelige tanker og bilder. At ting man tenker kan komme til å inntreffe. Nå stivner du til, ser jeg. Ja. Merker du det? Ja, og min fantasi nå, det er at du kommer med et papirark, og så skal du ta den nærmere og nærmere en eller annen hud. Ja. Ok, så det kunne vært en oppgave. Det var mitt bilde. Au. Au! Skinnende naturlig glans og umiddelbart tjukkere hår. Det er blant annet da de lover i reklamene for Lilleborgs Define. Shampooen som angivelig er laget i samarbeid med noe som kalles Elida Hair Innovation Center Paris. Skapt i samarbeid med Elida Paris og norske frisører. Forskjellige hårtyper krever forskjellig pleie. Kjendisene sitt hår, da blir i alle fall utrolig vakkert i reklamen. Men fungerer det i virkeligheten? Du har aldri brukt shampoo, du eller? Jo, jeg har brukt sjampo, men jeg opplever ingen forskjell på om jeg bruker en sjampo til 15 kroner liter eller en sjampo til 200 kroner liter. Vi med langt hår, vi vet i hvert fall at det er kjempestor forskjell på sjampoer. Er det egentlig det? Det der synes jeg at vi skal undersøke nærmere. Vi vil finne ut om sjampoene fra Lilleborg holder da de lover. Finnes forskningsinstitusjonen Elida Hair Innovation Center? Og kan en egentlig se forskjell på billig og dyr sjampo? Vi vil teste Define Shampoo og Balsam på 12 personer med forskjellige hårtyper. Til hjelp har Hanne fått med seg den erfarne frisøren Jan Bentsen. Hva er det du ser etter da når du skal velge rett shampoo til rett hårtype? Om det er grovt hår, om det er fint hår, om det er fett hår, om det er tørt hår. Og likadan hodebunnen, for det er også en del som har problemer med hodebunnen, med fast, tørr hodebunnen og sånt. Så har man jo stille en diagnose først, og så velge ut de riktige produktene utifra det. Og han liker ikke frisør. Hårtypene sjekkes nøye før hårmanken deles i to. Den ene halvdelen av hodet blir vasket med de Define-produktene Jan anser som best for den hårtypen, mens den andre halvdelen blir vasket med et billigmerke. Spørsmålet er om det går an til å se forskjell på de to hodehalvdelene når håret tørker. Håret skal bli bedømt av en annen frisør, et panel med ufaglærte og av deltakerne selv. Hva er det du tenker på når du velger hvilken shampoo du skal kjøpe? Tenk. Pris er viktig. Her er bare merket.
de aller billigste. Den er det første jeg fikk det. Deltakerne vet ikke selv hva type shampoo eller egenskaper vi tester ut. Etter at håret tørker, får deltakerne bedømme forskjellen med egne sånn. Ord. Da kan du få låne håndduken mitt. Jeg ser ikke noe veldig stor forskjell, men det skinner litt mer på herre siden. Jeg legger ikke merke til noen ekstrem forskjell på noe, egentlig. Jeg tror denne siden ser litt blankere ut, men denne ser litt mykere ut. Og jeg klør i hodet på denne siden her. Jeg synes det egentlig ser helt normalt ut. Mindre flisatt her. Ok, så noen av deltakerne tror altså at de ser en forskjell. Men ser de den riktige forskjellen? Her anbefaler jeg Protein Repair Balsam med proteiner som reparerer håret. Mens First Spray-sjampoen ikke lover noe som helst, skal Define sine sjampoer enten gi silkemykt hår, skinnende glansfullt hår, reparere ødelagte hårstrå innenfra, eller gi umiddelbart tjukkere hår. Klarer testpersonene våre å kjenne inn beskrivelsen fra reklamene? Den her kanskje. Den må mest bli her. Da vil jeg tro det denne siden. Da vil jeg tro det høyre. Faktisk er det First Price-sjampoen som passer best til beskrivelsen på Define-flaskene, sånn som testpersonene selv opplever det. Men vil en fagmann se forskjell? Vi inviterer Walter Garcia for å ta en kikk på håret. Vil han se hvilken sida som er vasket med den dyreste sjampoen? Jeg går for høyre. Det blir høyre. Jeg går for høyre. Det blir den sida. Det blir den her sida sin. Høyre. Enten så tipper han bra, eller så er han dyktig og finner Define 9 av 12 ganger. Men det er tross alt ikke viktigst hva en selv eller frisøren syns. Det viktigste er jo hva andre mennesker mener, eller hva. Så vi lar et panel helt utenforstående se om de ser hvilken side av håret som stemmer best med Define sine lovnader. Henny, på den ene siden er hun behandlet med en sjampo som skal gjenopprette fuktighetsbalansen og gjøre håret silkemykt og blankt. Hvilken side er det? Hvis de bare gjetter, vil svarene ligge rundt 50%. Og de gjør det bedre enn da, men ikke mer enn at det kan være flaks. Så det blir et stort og rungende «veit ikke» på spørsmål 1. Skapt i samarbeid med Elida Paris og norske frisører. Skapt i samarbeid med Elida Paris og norske frisører. Skapt i samarbeid med Elida Paris og norske frisører. Denne frisøren er ansatt i Lilleborg. Og denne sitter i et utvalg som ifølge Lilleborg tester ut Define hårprodukter. Men når vi prøver å finne Elida Hair Innovation Center i Paris, finner vi ingenting. Det er nemlig et navn Lilleborg har funnet på. De har riktig nok fått tillatelse til å bruke det utdaterte merkenavnet Elida av et firma som heter Unilever. De har et kontor like utenfor Paris, og herfra får Lilleborg tilgang til trender og produktnyheter ifølge de selv. Unilever har et forsknings- og utviklingssenter for hårprodukter, men da ligger i Flardingen i Nederland. Der benekter de at det finnes noe forsknings- og utviklingssenter i Paris, sånn som Lilleborg påstår. Så det spørs om ikke det feinflasken i fremtiden bør se sånn ut. Men da selger neppe like godt. Forskjellige hårtyper krever forskjellig pleie. Vibekes fine hårtyper blir fort slitt. Det er på tide at Hanne konfronterer Lilleborg som står bak Define-reklamene. Hva gjør du her? Skulle ikke du møte oss Lilleborg? De ville ikke snakke med oss. De var ikke enige i måten vi hadde gjennomført testen på. Ok, men vi har snakket nok med deg til at du har et inntrykk av hva de mener. Ja. Ja, ok. Da gjør vi intervjuet likevel. Du er Lilleborg, jeg er deg. Ja vel. Hvorfor vil dere ikke stille opp? Vi synes at dere skulle sammenlignet oss med frisørsjampo og ikke billig sjampo. Og dere hadde alt for få i utvalget i undersøkelsen. Men resultatene for undersøkelsen, de er... Ja, da må jeg gjøre resultatene. Resultatene viser jo at vi ikke finner noe signifikant sammenheng mellom beskrivelsen på flasko og effekten man ser på håret. Det kan være tilfelligheter. Som jeg sa. Men det er faktisk en signifikant forskjell på hva sier som er finest. Og nå er dere vel spent på resultatet. Jeg vet jo resultatet. Ja, men nå er du Lilleborg. Ja, ok. Ja, jeg er sikker på at Lilleborg er veldig spent på resultatet. Så det er mest venstre siden jeg er mest fornøyd med. Høyre. Vi kan ikke utelukke at vi ikke har valgt de sjampo- og balsamtyperne som Lilleborg hadde ønsket, eller at enkelt av de trenger flere behandlinger for å ha synlig effekt på håret. Og vi kan heller ikke påstå at dette er et strengt vitenskapelig eksperiment.
Men testen må vise med rimelig grad av sannsynlighet at en av sjampoene slår den andre når det gjelder hvilken side av håret som ser finest ut. Lilleborg selv har ikke gjort noen undersøkelse der de sammenligner Define mot billigmerker. Men de sier sjampoen kommer like bra ut eller bedre enn utvalgte frisørsjampoer i sine egne forbrukertester. Og det er hverken testpersoner eller frisøren som ser forskjellen i vår undersøkelse, men testpanelets skarpe øyne som gjør resultatet signifikant. Vi skulle jo gjerne spurt både Lilleborg og Unilever om dette her, men ingen av dem ville stille opp og intervjue med oss. Men bortsett fra det med Elida Hair Innovation Center Paris, så hadde vel i grunn jeg rett? Ja. Ifølge vår test så fikk du litt finere hår med å bruke den dyrere sjampoen, men jeg er usikker på om han holder alt han lover i reklamen. Har du en reklame du vil vi skal se nærmere på, så kontakt oss på e-post. Eller via sosiale medier. Silje, hva er det dere har laget? Vi har laget en maskin for oppsamling av oljesøl på Svaberg. Hvordan var dere kom frem til dette her? Ideen den oppstod etter et skipsforlis på Vestlandet, serverulykken, der det var 300 tonn olje som lekte ut i sjøen. Mm. Og det var veldig masse fokus på det manuelle arbeidet med børste og spade og folk som ligger på kne i fjæra for å rydde opp. Så da tenkte vi at her er det potensialet for å forbedre situasjonen. Og da lagde dere denne her? Da lagde vi den her. Hvordan funker den, Silje? Maskinen fungerer med tre trinn. Mm-hmm. Først så er det tilkoblet en slange her. Så da påfører du bark gjennom røret. Kjem du ut på bakken. Der blir det da... Skal vise deg her. Det blir jobbet inn med disse kostene her da. Skikkelig, sånn at olje og barken blander seg og blir en tørr masse. Som da er mulig å få opp, i motsetning til når olje bare ligger der uten å bli gjort noe mer. Det tredje trinnet da, det er at børstene blir reversert. Olje- og barkblandingen blir samlet inn ved hjelp av vakuum. Og opp i røret og inn i en tank. Ja, Per Olav, hvordan synes du det? Jeg synes den var effektiv. Jeg. Det er ikke akkurat dette her, det vanskeligste svarberget, kanskje. Men spesielt denne oppsugingsmekanismen, den var utrolig effektiv og fin. Men det, hva ønsker dere å oppnå med denne? Vi ønsker at denne skal bli en del av beredskapen langs norskekysten. Og at denne skal bli en del av depoene, der de lagrer utstyr og at de er klar til utrykning. Når det er en ulykke, det skjer, det har historien vist, og det kommer til å skje en ny ulykke. Men dere håper å kunne leve av å selge denne her? Det er vi sikre på vi kan. Vi har gjort masse markedsundersøkelser, og behovet er helt tydelig. Så det er bare et spørsmål om hvor tid dette her tar helt av. Ja. Det jeg tenkte som oppgave først, det var ikke å gjøre noe praktisk. Det var ikke noe papir, det var ikke noe kniv, det var ikke noe, ingenting praktisk. Kun å gå gjennom små historier. Ja. Ja, ja, ja. Hva skjer for noe? En god idé. Nei, nå både stivna jeg og trakk meg unna. Merker du det? Ja. En venn av meg jobbet i matbutikk.
Ja, fortell. Jeg tar litt sats nå. Nei, det går fint. Ja. Han skulle dra ut noe som lå under en, en hylle. Ja. Og så lå det et barberblad der også, i tillegg til den pallen, eller hva han skulle dra fra. Ja. Og han skar seg jo på fingrene, da. Ja. Nå begynner jeg å svette. Og ny toppnotering her. 8, hva er topp? 98. 98? Du er nesten på 100. Ja, klarer vi 100? Ja, det kan hende. Han tar. Han tar hånda inn, ja. Og så? Så drar han hånda ut, og så er det et barberblad der. Så skjærer han seg i fingeren. Hvordan skulle du på en måte ta fingeren din over det? Bare liksom ta negla di over og kutte? Det går bra. Ok. Ja. Klarer du å se for deg at det er en kniv som kutter over? Ja. Se for deg liksom at huden åpner seg, spriker litt, det begynner å komme blod. Ja, jeg tror det... Nei, sånn må du gjøre. Feller til å gjøre det? Ja, det var ekkelt. Hva merker du nå? At jeg konstruerte meg om å ikke heve skulder og sånn, og da var det akkurat som det samlet seg her i stedet for. Husk å puste. Bare fortsett med det. Bare kjør over noen ganger. Kjør over. Ja, det går fint her nå. Skal vi gå videre til, til trinn 2? Er du klar for det? Ikke dra i det. Hvis jeg holder den nå, og du tar tak, ikke dra. Jeg drar ikke. Jeg lover, jeg drar ikke. Ja, okay. Men du kan dra. Du kan bare sitte sånn litt. Okay. Merker du hvor fokusert du er? Ja, og jeg blir litt kvalm. Au. Au, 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 au. Au! Du? Ja. Hei, går det greit? Jeg slapper ikke av. Jeg skjønner. Du går helt greit. Men du er med? Jeg er med, ja. Jeg har merket du blir liksom veldig sånn, og du liksom forsvinner litt herifra. Ja, jeg er med. Skal vi finne ny oppgave? Det er noen kniver på huset her, da. Skal vi kunne gjøre bra? Hva begynner du med? Helt overraskende, så drar jeg kniven nå, så den skjærer inn i huden din. Kraftig nedbør opplever vi stadig oftere her i nord. Og også mengden vann i regnskurene øker. Meteorolog Per Holmgren varsler en dyster fremtid hvis utviklingen fortsetter. Og mest utsatt her i Skandinavia er Göteborg. Ja, tyvärr är det en väldigt tydlig trend vi ser att just skyfallen, de här häftiga skyfallen på somrarna är på väg att bli häftigare. Och det är ju antagligen någonting som kommer fortsätta och bara bli värre och värre framöver. Ja, alltså här i centrala Göteborg, om man tänker 100 år framåt så kommer jag antagligen inte kunna bo här. Tre olika problem samtidigt. Det ena då, det här grundläggande att våra världshav sakta men säkert stiger, det är någonting som kommer drabba alla kuststäder i hela världen. Men dessutom har man här i Göta älv som rinner ut genom Göteborg. Och Vänerns avrinningsområde är väldigt stort. Det sträcker sig också in över sydöstra delen av Norge. Och hela det här området så ser man i klimatmodellen att nederbördsmängden är på väg att öka. Och om det dessutom samtidigt drar in en ganska kraftig storm, som stormen Gudrun eller stormen Per, då kommer liksom Göteborg dränkas mer eller mindre från en massa olika håll samtidigt. Det har varit många skybrud i det sista. I värsta konsekvens, hvor är det detta kommer att ända? Ja, det jobbiga med klimatet är ju att hela systemet är så känsligt så att när vi når ut över vissa gränser så ökar risken för så kallade återkopplingar, feedbackprocesser i systemet. Och då kan det eskalera ytterligare och leda till ja, hur stora problem som helst. Den slutliga konsekvensen är ju att vi människor inte längre kan anpassa oss och att vi dör ut som art. Hold on.
helvete. De siste 100 årene har nedbørsmengden økt med 20% her i Norge. Dermed blir det flere oversvømmelser og ras, og oftere flom. Nedbørsmengdene hos oss de er faktisk direkte konsekvens av at klimaet er i endring. Og da snakker vi om økte nedbørsmengder. Og grunnen til det, det finner vi i tropene over varmt hav. For det som skjer nå er at det er økt fordampning, mer vann går i atmosfæren. Og dette vannet det kommer ned igjen, og vi kan jo si kanskje beklageligvis så kommer det ned over våre områder. Så hvis vi nå tenker at vi er en fugl og ser ned på jorden, og vi kunne se vannmolekylene, så ville vi se det at fordampningen av vann i tropene, der havtemperaturen er høy, den øker. Så det går flere og flere vannmolekyler inn i atmosfæren, og så vil disse vannmolekylene da falle ned for eksempel over våre områder. Så vannets kretsløp går raskere og raskere. Og dermed, og det er jo det, dette vi ser når vi ser på målingene, da, at nedbørsmengdene går opp over tid. I fjor hadde vi det høyeste CO2-utslippet registrert noensinne. Ikke overraskende har olje- og gassproduksjonen skyld i store deler av økningen. Cirka 2/3 av den menneskeskapte drivhuseffekten kommer fra økende innhold av CO2 i atmosfæren. Så CO2 er det viktigste bidraget når vi snakker om økt drivhuseffekt. På 1990-tallet så økte de globale CO2-utslippene med 1% per år. Mellom 2000 og 2010 så var økningen på 3% per år. Så dessverre må vi si, de globale CO2-utslippene de øker, og de er raskt økende. Så dette er et satellittbilde som illustrerer transporten av fuktig luft fra tropene, hvor havtemperaturen er høy, mot våre breddegrader. Og denne fuktige luften den ser vi her, går fra Karibien og mot våre områder. Og dette er nok så typisk. Det skjer i alle fall en del ganger, høst og vinter. Så når vi får virkelig store nedbørsmengder i Norge, så er det gjerne koblet til en slik situasjon. Og det er ganske interessant her, at det hjelper absolutt ikke å gå opp på fjellene i Bergen og se ut i havet med kikkert for å forstå hva som skjer. Vi må gå veldig langt sør for å finne kilden til denne fuktigheten. Og jeg vil si at dette er en alvorlig utvikling. Og det betyr også det at de flomsituasjonene vi har sett i sommer og nå i høst, de vil komme igjen. Og når de kommer igjen, så må vi forvente at det kommer mer nedbør. Og slik at ekstremsituasjonene kan bli enda mer utfordrende enn det vi i dag ser. Hva skal vi gjøre da? Hva kan vi gjøre? Er det håp? Det er jätteenkelt. Framförallt ni i Norge skulle kunna göra hur mycket som helst. Det är bara att sluta gräva upp olja och naturgas och kol. Det är de här fossila bränslena som vi måste ställa om. Alltså det är det som hela klimatfrågan egentligen handlar om. Att sluta använda fossila bränslen och se till att världens skogar börjar växa. Hva tror du de holder på med her? Det ser ut som en t-skjorte som sprayes på kroppen. Og det er faktisk akkurat hva det er. Fordi det tar så lang tid å lage klær, ville designeren Manel Torres finne en kjappere måte å produsere dem på. Og som du ser, har han klart det. Riktig nok er ikke sprayboksklærne satt i produksjon ennå, men vist på catwalken. Ubehagelig da? Litt sånn gruer seg, men nei da, nei, 50 på en måte. Ja. Ok, bra. Skal vi finne noen kniver? Ja, bra. Det gjør vi. Hvordan går det? Nå trekker jeg meg litt unna. Merker du det? Ja. Hva er det som skjedde? Jeg så for meg hva den kniven der kunne gjøre. Ja, hva var det du så for deg for noe? At den kunne skjære meg i hånda. Sånn? Sånn så jeg faktisk for meg. Okay. Det, ja. Hvis vi hadde tatt kniven nå, så tar vi bare feil vei.
Jeg holder den, tar den feil vei, så drar jeg den over. På deg selv? Ja. Ja. Går det greit? Det går fint. Så feil vei nå, så den er ikke skorp. Nei. Det er ikke noe sånn risiko for det, men jeg bare gjør sånn som det er. Det kommer å gå litt i ekle bildene. Bra, bra. La du det komme og gå. Mm. Hva har du tenkt å gjøre med den? Nå har jeg tenkt å skjære deg litt. Ok. Ja, dette går bra. Men det, men det liker jeg ikke. Nei, altså det... på et eller annet tidspunkt så liker jeg ikke heller det. Nei, det... Så det er ikke så rart at du liksom trekker deg litt på det. Helt stivet. Helt låst der. Merker du det? Mm. Går det greit? Ja. Nei! Ikke det? Ok, greit. Det er greit. Beklager. Nå skal ikke du gjøre det, men hvis du hadde tatt den til den nå, bør du se for deg da. Ja. Er det sånn skrekk? Ja. Ok. Det sånn skrekkbildet, så jeg holder helt der ute. Så... Nå må vi legge ned litt. Ok. Sånn. Og så bare beskriver du på en måte da, bare bildet. Ja, hvis jeg drar ut kniven nå, så får du et veldig kutt i hånda di. Utvilsomt. Helt klart. Ja. Gjør du. Du ser for deg, sant? Ja. Jeg drar ut kniven, og du får et kutt i hånda di. Jeg drar ut kniven. Tak i kniven. Jeg drar ut kniven. Litt kjapt. Ok. Ja. Den skjærer inn i huden din. Ja. Du får en sprekk i hånda, ja. Og det blør. Ta sekvensen en gang til. Ja. Helt brått så drar jeg drar ut kniven. Ja. Drar til. Bra. Og den kutter deg i hånda. Ok. Mm. En fin sekvens. En ekkel, veldig ekkel film. Det er en ekkel film, ja. Skrekkfilm. Ja, det er en skrekkfilm. Så jeg setter den inn til deg, så var det jo to film. Gjør du ikke det? Jo, det gjør du. Ja. Ser du for deg? Ja. Mm-hmm. Hvis jeg hadde sagt til deg tidligere at jeg skulle holde en sånn tynn kniv fast, og du skulle se for deg at du drar til kniven, og jeg står med kutt i hånda. Mm. Hva hadde du sagt hvis jeg hadde fortalt deg til det vi skal gjøre i dag? Jeg hadde ikke trodd på det, og i det du fortalte det, så hadde jeg jo knytt meg så sidssykt at jeg hadde antagelig ikke hørt slutten av historien. Jeg synes du er kjempeflink, jeg. Helt ærlig. Jeg synes det. Du er en kjempejobb. Det er veldig bra. Jeg er egentlig ikke veldig overrasket. Jeg hadde trodd du skulle klare det. Jeg er usikker på hva du trodde for noe. Kjempebra. Ok. Å, så bra! Nå! Jeg fikk hjemmeleksa. Jeg skal få alle vennene mine til å fortelle sine skrekkhistorier med kniver. Ok. Fikk du det? Nei, jeg fikk beskjed om å bestille time hos Bjørn, jeg. Ikke til så bra med meg, kanskje. Ok, det var alt for i dag. Neste gang får du mer av dette her. Mm. Nå, Guri.